Den industrielle revolusjon. Industrialiseringen i Europa begynte i England på slutten av 1700-tallet og ga store endringer i samfunnet. Den begynte med mekanisering av tekstilnæringen i England, med nye maskiner som effektiviserte tekstilproduksjonen kraftig. Fra å bli produsert med hjemmearbeid i landsbyene, ble tekstil etter hvert produsert i store fabrikker med kullfyrte dampmaskiner. Samtidig oppstod det en stor jernindustri basert på steinkull, som akselererte utviklingen av nye maskiner og redskaper. I Norge skjedde industrialiseringen først fra 1840-årene og frem til første verdenskrig i 1914. Her var industrialiseringen ikke basert på kull som i England, men på vannkraft og fallrettigheter. Den første industrien i Norge startet opp langs Akerselva i Oslo med Julaveveri. Her var også noen av de første mekaniske fabrikkene, med Akersmekk og Nylands mekaniske verksted. Den industrielle revolusjonen var en overgang fra tradisjonelt håndverk til industriproduksjon. Etableringen av fabrikker medførte stor etterspørsel etter arbeidskraft. Nye og mer effektive jernredskaper, som blant annet plog, slåmaskiner og treskeverk, effektiviserte samtidig jordbruket og førte til at overflødige folk på bygdene søkte til fabrikkene i byen, og byene vokste kraftig. Denne perioden kalles gjerne det store hamskiftet. Norge hadde i flere tiår verdens raskest voksende befolkning. Industrialiseringen medførte at landbruket endret seg fra selvberging til salgsjordbruk. Det oppsto et stort behov for å fø en større befolkning i byene, og med nye og bedre kommunikasjoner, som dampskip, jernbane og veier, økte både transport og eksport av varer. Reformer og bedre skoleverk ga en bedre utdannet befolkning og økte leseferdigheter, og vi fikk mange nye aviser og tidsskrifter. Antallet ingeniører, jurister, medisinere og folk med utdannelse i realfag økte også. Samfunnet gikk fra å være et bondesamfunn med lokale tradisjonelle håndverkere til å bli et bysamfunn med fabrikkindustri, masseproduksjon og stor økning i handel og eksport. Før industrialiseringen hadde man et personlig forhold mellom arbeidsgiver og arbeidstaker, hvor arbeidsgiver sørget for arbeiderne og familiene deres og hadde all makt. Med industrisamfunnet oppstod en ny arbeiderklasse av eiendomsløse, som etter hvert organiserte seg i arbeiderbevegelser for å forsvare sine interesser overfor industrieierne. I det gamle selvbergede bondesamfunnet fulgte man en syklisk tid etter årstidene. Med industrialiseringen fikk vi lønnsarbeid med fast arbeidstid, styrt av klokken og uavhengig av årstidene. Det ble økt behov for funksjonærer, både i handel og offentlig virksomhet. Befolkningsvekst og trangboddhet medførte også sosiale utfordringer med fattigdom og sykdom i byene. Det ble opprettet nye industrigrener innen tekstil, jern og metall, og nye kraftkrevende industrisamfunn ble anlagt nær store fosser, slik som Rjukan, Årdal, Sarpsborg, Høyanger og Odda. Industrialiseringen med skipsfart, eksport av tømmer, cellulose, metaller og fisk gjorde Norge til et av de rikeste landene i Europa i 1914. Den industrielle revolusjonen endret transport og kommunikasjon dramatisk, fra hest og seil til jernbane, dampskip, veier og telegraf. Nye transportmidler ga økt handel, varetransport og enklere forflytning av mennesker. Det ga også tilgang til nye markeder, økt eksport og import av produkter til og fra utlandet og økt globalisering. Industrialiseringen la grunnlaget for dagens globale konsumsamfunn, med økt materiell velstand i den vestlige verden, ofte på bekostning av naturressurser og arbeidskraft i de fattigere deler av verden. Nye samfunnsendrende teknologier ga både velstandsutvikling og store sosiale endringer. Men energibehovet teknologien krevde, var også starten på en enorm økning av utslipp og forurensning fra fossile energikilder, som vi ser konsekvensene av i dag, med global oppvarming og dramatiske klimaendringer.
NDLA, Nasjonal Digital Læringsarena. Faglig ansvarlig, Inga Berntsen Rudi. Innlesning, kommentarer, Nitro Sound AS. Produksjon, Arkikon AS. CC BY SA.